Utslopp av Tonje Kelling Kristiansen med 25.19, Karoline Dahlan med 25.74, Gudrun Sebe Tveit med 26.24 og Malin Kulsøy med 26.09. 25 og Marie Lundbakk 25.12 videre til finalen. Utslopp av Tonje Kelling Kristiansen med 25.74. Å si at Kristine Helle hadde 34-58-94, egentlig i familie Norge. Det er
89 på 50, så det kan også gå 58. Her passerer vi til Sandsson, over. Det er sånn, for jeg sa det, så nå er det skitt til seg at det skiljer ned til der borte. Dette kanten kan da, at de roter kanten, så det kan også dra kanten 28.